Neste program handler om den industrielle revolusjon. I læreplanen står det at du skal gjøre rede for hovedtrekk ved den industrielle revolusjon og undersøke hvilken betydning den fikk for næringsutvikling og sosiale forhold i det norske samfunnet. Hva skal vi si så var den industrielle revolusjonen? Det omhandler både noe teknologisk og noe sosiokulturelt. Vi kan for det første si at den teknologisk innebærer at man tar i bruk nye ressurser, energikilder som kull, man bruker materialer som jern, og dampmaskinen er den viktigste energikilden. Sosiokulturelt så innebærer den industrielle revolusjonen at man får nye forhold mellom mennesker i dette samfunnet. Vi ser konturene av et såkalt klassesamfunn som erstatter det eldre standssamfunnet. Første fase i industrialiseringen starter omkring midten av 1700-tallet og er langt på vei fullført omkring 100 år senere. Neste fase får vi så fra midten av 1800-tallet og fram til utbruddet av Første verdenskrig. I den første fasen var det stort sett England industrialiseringen dreier seg om. Siden kommer Vesteuropa og Nord-Amerika med for fullt fra annen halvdel av 1800-tallet. Hvorfor startet så industrialiseringen først i Storbritannia? Det har for det første sammenheng med befolkningsutviklingen. England opplevde på 16- og 1700-tallet sterk befolkningsvekst. Dette skapte et overskudd av arbeidskraft. Veksten hadde igjen sin rot i at dødeligheten gikk ned, mer enn at fødselstallene gikk opp, og spesielt det at spedbarnsdødeligheten ble redusert er viktig. Man sier grovt sett at det er sult og sykdom som er de viktigste hindrene for vekst. Og det at sykdommer ble bekjempet hadde blant annet bakgrunnen i at epidemier ble mindre utbredt, pesten avtok og tok etter hvert slutt, og man isolerte vekk syke. Kostholdet ble både bedre og det ble mer stabilt. For det andre så fikk vi en såkalt jordbruksrevolusjon i tillegg til det vi kaller befolkningsrevolusjonen. Revolusjonen innen jordbruket frigjorde i stor grad den arbeidskraften som befolkningsrevolusjonen skapte. Nå kan vi se forskjellige elementer i det vi kaller jordbruksrevolusjonen. Den var til dels en dramatisk prosess. Engelskmennene snakker om det såkalt the enclosure movement. Godseierne i Storbritannia hadde i stor grad kontroll over jorda. De kastet ut leilendinger, gjerte inn jorda til innhegning for sauer, som ga grunnlag for produksjon av ull til tekstilindustrien. Vi ser også at man får et større mangfold, nye arter, foredling av plante- og husdyrarter. Man innfører vekselbruket, som gjør et mer intensivt jordbruk mulig. Man tar i bruk arbeidsbesparende redskaper, som slåmaskin og treskeverk. Vi ser også at England, ikke minst, hadde en tradisjon for såkalt hjemmeindustri. Entreprenører hadde lenge kjøpt inn tøyer, ull og så videre, som de så distribuerte ut til et antall småbønder som foredlet disse varene, og så ble disse varene igjen samlet inn, distribuert og konsentrert omkring markedshaller hvor dette ble solgt. England hadde også en rikere tilgang på kapital. Det var svært rike godseiere, og handel med koloniene ga et betydelig overskudd som kunne investeres i annen virksomhet. Tilgang på råvarer hadde de også i stor grad. Kull og jern og ull og bomull fra koloniene sikret en rikelig tilgang. Mange av de første oppfinnelsene var gjort langt tid i forveien, men nå ser vi framveksten av spinne- og vevstoler som er relativt enkle redskaper, og dampmaskinen ga også grunnlaget for kommunikasjon som tog og båt. Man foredlet også framstillingen av jern ved den såkalte pudlingprosessen. Med industrialiseringen ser vi også en ny mentalitet i framvekst i Vesteuropa. Man snakker om en såkalt kapitalistisk tankegang, der den som investerer tenker både for profitt og i et langsiktig perspektiv, der man investerer, man viser nøysom sparsomhet,
og man tar noen kalkulerte risikoer. Men tanken er hele tiden at kapitalen skal yngle på sikt, og man reinvesterer deler av overskuddet i stedet for å bruke det opp i en fei. Den videre industriutviklingen i tida fra midten av 1800-tallet og fram mot Første verdenskrig er også noe vi skal se nærmere på. Kull var viktig i den første industrialiseringa, kull, jern og dampkraft. I den andre er det fremdeles kull, men jernet blir et stykke nå erstattet av stålet, som er smidigere og mer varig. Vi ser også at dynamoen legger grunnlaget for elektrisiteten, som tar over for den første dampmaskinen. Og vi ser en mer raffinert og sammensatt industritype som vokser fram med maskinindustri, metallurgi og kjemisk industri. Mens den første industrialiseringen i stor grad var det vi kan kalle litt tilfeldig ved at det var gründere som fant hverandre og virket sammen, er den andre industrialiseringen i større grad et resultat av systematisk forskning blitt til på store fabrikker og ved laboratorier. Og i denne fasen er det Tyskland som drar forbi og blir den fremste industrimakten i Europa. De kan dra nytte av mange av de erfaringene og barnesykdommen som vi kan si England gjorde i starten. Og disse unngår de nå ved å bygge ut kommunikasjoner. De har rikelig med kull og jern fra områder. De er blitt nylig samlet slik at de har et stort marked, og de gjør oppfinnelsen av dynamoen. I Østeuropa derimot er det på slutten av 1800-tallet fremdeles lite som vitner om en moderne tid. Der er det godseiere som ene holder igjen og forsøker å hindre modernisering. Foruten Europa, så er det stort sett bare USA og Japan som lykkes med industrieventyret i tida før Første verdenskrigen. Og i tida fram mot Første verdenskrig går USA forbi og blir verdens ledende industristat. Det skyldes flere forhold. De hadde store jern- og kulleier, de hadde tilgang på olje, som var en ny energikilde. Fra Europa strømmet det billige migranter som utgjorde arbeidskraft. De var nokså selvforsynt med jordbruk og satte opp høye tollmurer som beskyttet landet mot import utenifra. De hadde også lite statsinngrep som sikret stor frihet i det amerikanske samfunns- og næringslivet. La oss så vende blikket mot Norge og se hvordan overgangen arter seg der, og la oss aller først se på hvordan Norge ser ut ved inngangen til 1800-tallet, i det vi kaller det førmoderne eller førindustrielle samfunnet. De fleste var da sysselsatt i landbruket. Man hadde en viss eksport av fisk og tømmer, man hadde en del bergverk, og man eksporterte varer som ble skipet ut med norske skip. Redskapene var for en stor del enkle, man hadde håndverk og produserte i stor grad for selvforsyning og naturalhushold. De sosiale gruppene arter seg som følger ved at det var bønder og husmenn på landsbygda, isped noen embetsmenn som prester, futer, fogder. De fantes også i byene, og i byene bodde borgerne som hadde kontroll over handel, håndverk og skipsfart. I stor grad ser man også på landsbygda at mange produserte i det de kaller kombinasjonsdrift. Bønder drev ofte kombinasjon med fiske på kysten, og i innlandet hadde de en kombinasjon mellom jordbruk og skogbruk. Det var dels en dyd av nødvendighet, samtidig som det skapte en kjærkommen ekstra inntekt. I Norge fantes det også i motsetning til for eksempel Storbritannia og området på kontinentet veldig få godseiere. Det har sin rot i norsk topografi og natur ved at det var dårlige vilkår for store sammenhengende driftsarealer. Hva var det så som fremmet og hemmet industrialiseringen? Vi kan på den ene siden se positivt at opphevelsen av maskinforbudet, britene hadde forbud fram til 1830-40-tallet med å eksportere maskiner til andre land. De hadde også en navigasjonsakt. Og når den ble opphevet, ble det mulig for norske skip å frakte varer til hele det britiske imperiet. Britene åpnet også opp for investeringer i andre land, og Norge var et av flere som lå jomfruelig til. Og vi hadde billig arbeidskraft, vi hadde ressurser som fisk og trelast, og mot århundreskiftet får fossekraften sitt gjennombrudd med utnyttelsen av de store vannkraftreservene.
Det som slo negativt ut for Norges vedkommende, var mangel på kull. Vi hadde trekull, men det var dyrt. Steinkull derimot fantes ikke før Svalbard ble norsk på 1920-tallet. Vi manglet også kapital. I Norge så var kapitalen mye mer spredt. Det fantes ikke rike godseiere og borgere, slik som i Storbritannia. Og mangel på kunnskap var også noe som hemmet industrialiseringen lenge. Og høyere teknisk utdanning fantes ikke, for eksempel, før 1911. Vi skal se litt på hvordan industrialiseringen artet seg i Norge fram mot århundreskiftet. Det starter omkring 1840-50 med framveksten av tekstilindustri, spesielt i de store byene Kristiania, Oslo og Bergen. I 1860-tallet så ser vi konturene av dampsagene som vinner innpass i Fredrikstad, som får navnet Plankebyen etter hvert. På 1870-tallet så ser vi framveksten av papir- og celluloseindustri. Det har sitt grunnlag i treforedling, og Skien er en av flere byer vi ser for industri på dette tidsrommet. På 1890-årene så er det hermetikkindustrien i Stavanger som er et godt eksempel, og rundt århundreskiftet får man det store gjennombruddet med utnytting av fossekrafta, som legger grunnlaget for elektrokjemisk og elektrometallurgisk industri. Notodden og Rjukan er gode eksempler i denne omgangen. Historikere kaller ofte modernisering av Norge på 1800-tallet for et hamskifte. Det var dikteren Inge Krokan som først ga navnet til dette. I landbruket så ser man i stor grad at man går over fra et såkalt høstingsjordbruk til mer intensiv drift av innmarka med vekselbruk. Vi ser også at man tar i bruk nye maskiner som slåmaskin og treskeverk, og mange bønder begynner etter hvert også å trappe ned på forholdet mellom korn og husdyrhold til mer spesialisering mot husdyr. Noe av dette skyldes blant annet urbaniseringen. Urbaniseringen, det at folk flytter til byer og tettsteder, skaper i større grad et behov for å få ferske matvarer, og de omkringliggende bygdene rundt byene får dermed et marked som åpner seg. Og det legger også grunnlaget for utbygging av kommunikasjoner som åpner for større samkvem mellom by og land. Det blir også mange steder behov for mer rasjonell gårdsdrift. Spesielt på Vestlandet var det et innført teigblandingssystem, og på midten av 1800-tallet kommer det lover om jordskifte som gjør det lettere å drive jorda mer rasjonelt med nye maskiner som skaper sammenhengende arealer. Utvandringen er også viktig for å forstå noe av moderniseringen på 1800-tallet. Den skapte mange steder mangel på arbeidskraft, og en del bønder tok da i bruk arbeidsbesparende maskiner. For å finansiere disse så trengte de kapital, og den fikk de dels ved lånte penger. Hypotekbanken ble blant annet opprettet i denne tida. Som følge av økt internasjonal handel opplevde også mange bønder, spesielt de som bodde lenger unna byer og tettsteder, at det ble en tøffere konkurranse. De opplevde blant annet at prisen på korn falt som følge av billig importkorn. Og det gjorde at mange bønder nå etter hvert la om til mer vekt på husdyrhold, som var vanskeligere å konkurrere med for utlendinger så tidlig. I fiskeribransjen ser vi også konturene av en mer modernisering og en mangdobling av fiske. En del fiskere tar i bruk moderne redskaper som trål, men dette skaper også store tumulter, og det ser vi blant annet representert ved det såkalte Trollfjordslaget i 1890. Hva skal vi si om industrialiseringen? Førte den til et framskritt, eller var den en katastrofe for landet? For det første så førte den til en økt etterspørsel etter arbeidskraft. Det førte til stigende lønn og økt levestandard i industrien og byene. Men den førte også til stor sosial nød og mye barnearbeid i starten, om enn kanskje mindre i Norge enn for eksempel i Storbritannia. Med industrisamfunnet ser vi også et større klassesamfunn der forskjellene mellom fattig og rik vokste. Etter hvert så ble det mindre behov for leid arbeidskraft, og i det norske samfunnet forsvinner husmennene etter hvert,
Helt borte blir det ikke før første del av 1900-tallet, men de ebber gradvis ut på Østlandet i de sentrale områdene i annen halvdel av 1800-tallet. Noen reiser til Amerika, enda flere til byen, og mange får kjøpt husmannsplassen til et småbruk. Utvandringen fungerte også de norske samfunnet som en sikkerhetsventil mot overbefolkning og nød. Var det heller ikke gitt at forholdene i samfunnet nødvendigvis var bedre før industrialiseringen starter. Og på sikt så er det i hvert fall ingen tvil om at etter hvert så får vanlige folk ta del i en velstandsutvikling som er spesiell. I det norske samfunnet så gir også hamskiftet en politisk side ved at den skaper så mye uro som er viktig for å forstå bøndenes mobilisering rundt kampen om parlamentarismen. Uten vestens vekst er det også vanskelig å se for seg framveksten av velferdsstaten som vi ennå nyter godt av. Men veksten har også en bakside. Mange land i den tredje verden har fremdeles ikke fått ta del i denne veksten. Er det slik at vår velstand har sin rot i fattigdom i den tredje verden? Og veksten skaper også et nytt problem som vi fremdeles strider med. Jeg tenker da på miljøproblemene som er vår tids største svøpe.